Hallo alle sammen. Velkommen til debatten Sykt filter, ungdom, spiseforstyrrelser og kunst. Mitt navn Reidar Fuglestad, jeg leder Sørlands kunstmuseum og kunstsilo. Vi stolt samarbeidspartner med Arendalsuka Ung. Og for vårt prosjekt Kunstsilo så satser vi helt spesielt på barn og unge. Og debatten i dag gleder jeg meg veldig til å høre på. Og jeg vil bare gjerne introdusere moderator Melissa Lesamana fra oss selv. Så lykke til med debatten. Og hjertelig velkommen. Kjære alle sammen, som Reidar sa, så vi stolte å ta opp akkurat dette temaet. Spiseforstyrrelser og kunst og ungdom. Fordi vi har sett under pandemien at spesielt en ting innen psykisk helse har utviklet seg i en massiv kritisk retning, og det er antall økninger i hvem som utvikler spiseforstyrrelser. Og med meg her på scenen i dag så har jeg et enormt flott panel som kan mye om dette, som brenner for temaet, som det viktig å høre på. Og jeg så glad for at dere med å løfte denne debatten til det der han bør være, at noe vi snakker om hver eneste dag. Ved siden av meg så sitter professor og leder for Villarsult, nestor innen psykiatri og spiseforstyrrelser og behandling av dette, Finn Skårderud. Og så har vi med oss en skjønn fyr som heter Joakim Øyen. Han 21 år, og han skal fortelle oss litt om det som heter megareksi, som en vanligere spiseforstyrrelse for gutter. Og så har vi med oss Maria Abrahamsen, som psykolog, men også som står bak profilen Sykt deg, som har kjempemasse følgere, som du når ut til hele tiden. Og så har vi en kul kar som heter Kenneth Lindberge. Han enhetsleder for DPS Strømme i Kristiansand, og også da spesialpsykolog. Så velkommen, og tusen takk for at dere her. Og da har jeg lyst til å begynne litt med det som vi faktisk snakker om, og som det såkalte empiriske eksempelet, og det deg, Joakim. Kan ikke du fortelle litt om hva som gjorde at du utviklet spiseforstyrrelser, og når begynte det? Jo, jeg heter da Joakim Øyen, 21 år. Har spiseforstyrrelser i cirka 4-5 år. Startet i 14-årsalderen. Var veldig opptatt av å begynne å bygge muskler. Se bra ut. Grunnen til det var for at jeg følte meg på ungdomsskolen veldig tynn og liten i forhold til de andre. Folk vokste, jeg hang litt igjen, typ. Var litt lav, liten, tynn. Så jeg følte jeg måtte gjøre noe med det. Så da begynte jeg å trene mye, spise mindre, så mer definert ut, fikk mindre fett på kroppen. Så det likte det jeg så, og fortsatte egentlig den tralten helt til jeg ble ganske syk og forsto etter hvert da at jeg hadde spiseforstyrrelser, og kanskje da megareksi da. Men vi visste ikke så mye om det da, så vi kalte det da bare spiseforstyrrelser eller anoreksi. Så jeg var hos legen, fikk blekket så tatt så veldig seriøst. Jeg var gutt. Det var vanlig at det var sånn i den perioden. At man trente mye, var veldig mye opptatt av kropp og mat. Så foreldrene mine ble ganske, hva kan man si, irriterte. Så vi bytta fastlege. Den tok oss seriøst. Jeg ble videresendt til noe som heter BUP. Var der en periode, fikk litt behandling. Ting ble bare verre og verre. Jeg slutta etter hvert å spise, holdt jeg på å si. Trente mer og mer. Gikk mer og mer ned i vekt. Og da skjønte jeg at nå begynner det å bli ganske alvorlig. Så jeg ble etter hvert innlagt på ungdomspsykiatrisk på sykehus. Var der et års tid. Ble ganske så frisk. Ble skrevet ut. Når jeg ble skrevet ut, så var det ikke noe ettervern som tok vare på meg, så jeg datt veldig fort tilbake i den gamle tralten, og da ble det verre enn før. Spiseforstyrrelsen bare vokste. Den tok mer og mer over livet mitt, og samtidig så tok den mer og mer over livet til de rundt meg, som foreldrene mine, og de brødrene mine, og alle som hadde mye kontakt med meg. Jeg var mye utenfor skolen, mindre sosial. Og det påvirket stor del av livet vårt da. Så etter hvert så måtte vi, fikk vi da, eller fikk jeg plass igjen på BUP. Og da var ikke hjelpen, eller
Jeg synes aldri BUP har vært så veldig bra for meg, fordi jeg trengte behandling som jeg måtte gjennom en periode for å kunne bli frisk eller for å klare det, fordi BUP klarte ikke det alene. Mm. Jeg måtte ha mer oppfølging enn det jeg fikk der, som var 1-2 ganger i uka. Ja, ikke sant? Mm. Hvordan er det med deg i dag? I dag er jeg 100% frisk, noe som jeg aldri trodde skulle skje etter alle innleggelsene jeg har hatt, hvor mye tilbakefall jeg har hatt. Hvor mye krangling, hvor lav vekt jeg alltid har hatt, så trodde jeg aldri skulle sitte her en dag i dag og prate eller gå ut i media om det her, og være da rett og slett frisk og leve det livet jeg egentlig vil leve. Det så jeg ikke for meg. Jeg synes vi skal gi deg en applaus der. Men nettopp derfor, på grunn av den historikken du har, så er det utrolig viktig at du forteller om det. Som du sa, selv om du er så ung som det du er, så var det ikke vanlig at gutter fikk fokus når det gjaldt spiseforstyrrelser. Maria, du har nettprofilen Sykt deg. Fortell litt om hvor mange følgere du har fått, og hvor fort. Jeg startet denne profilen i regi av min stilling som kommunepsykolog akkurat da pandemien startet. Og da kjente jeg jo veldig på det at jeg fikk ikke møte folk. Jeg måtte sitte hjemme og visste at dette var ganske kritisk for mange unge som nå ikke fikk være sammen, og mange som strevde veldig da. Så da ba jeg alle lærerne i kommunen min i Farsund om å ta kontakt med sine ungdom, og så spør de om det er noe de lurer på, så vil jeg gjerne lage en film eller dele en post på Instagram med noen tips og råd og tanke og litt informasjon om hvordan hjernen fungerer. Og da kom det inn veldig masse fra de lokale ungdommene. Så jeg begynte å lage masse filmer, og så spredte jo dette seg da utover kommunens grense, fordi at på sosiale medier så er det ikke noen kommunegrense. Nei. Så nå har jeg på TikTok og Instagram til sammen rundt 100 000 følgere. Ja. Mm. Så det har skjedd på 2 år. Mm. Det er ganske utrolig. Men pandemien, som jeg sa, har jo medført at denne statistikken har skutt i været. Så det har jo vært utrolig viktig at noen har hatt mulighet til å nå ut. Finn Skårderud, du har mange år i bransjen. Vil du si litt om den utviklingen som har vært innen feltet spiseforstyrrelser fra du begynte til nå? Ja, da får jeg rollen som gammel mann. Ja, noen må faktisk ha det nå i det panelet, sorry. Jeg hadde faktisk min første pasient med en spiseforstyrrelse for ganske nøyaktig 40 år siden. Ja. Og det er jo interessant at mye er stabilt, men det har også vært voldsom endring i fenomenet. Da var det vi kaller spisevegring, anoreksi, det var strange case, det hadde ingen hørt om. Jeg bodde i en kommune på Innlandet, og der hadde ordføreren en datter som ble tatt ut hver 17. mai i rullestol, og hadde en slange i nesa, så ble hun kjørt inn igjen om kvelden, og så en 17. mai kom hun ikke, for da fikk vi vite at da var hun død. Det var et fremmed, eksotisk fenomen. I dag er det hot case, det er ikke strange case. Og takk og lov for at vi vet mye mer om det, at det er mye synligere. Ikke takk og lov for at, det er som du sier, akkurat med pandemien så har vi fått en reell økning i det. Den gang, etter 2. verdenskrig, hvor på en måte spiseforstyrrelsen kom tilbake, for de har alltid vært der i enhver kultur, ja, så knytta man det veldig mye til det å være en forbruker. Så det handlet veldig mye om å se mot fotomodeller, det handlet om skjønnhet, det handlet om slankhet, og det gjør det jo en viss grad. Men så begynte det å handle om trening, 80-tallet. Man begynte å snakke om hard bodies, det holder ikke å være tynn, du skal være hard. I spiseforstyrrelsesmiljøet så snakker av og til om å være tynnfeit. Altså du er tynn, men du har ikke muskler. Litt av prosjektet til Joakim, på en måte, ja. Å bygge. Og så kommer 2000, da blir man opptatt av å være sunn. Altså da begynner folk blir så opptatt av å være sunne at de blir syke av det. Poenget er at dette skifter karakter litt hele tiden. Og kanskje vi sitter her neste år og snakker om klimaanoreksi. Fordi at en del unge mennesker blir redd for kloden, de skal føre klimaregnskap, og så videre, og så videre. Altså, det er fenomener som på mange måter er de samme, men hvordan begrunnes, hvordan det forstår, er veldig avhengig av det samfunnet vi har.
Derfor er det jo også da viktig, Kenneth Lindberg, å være i takt med akkurat det hvis den skal kunne gi riktig behandling. Hvordan har dere tatt denne utfordringen med så voldsom økning nå under koronasituasjonen med hensyn til at det er trangt om plassen allerede ved en vanlig DPS i Norge? Nei, vi er litt i sjokk, egentlig. Sånn, fordi at vi hadde ikke trodd at det var spiseforstyrrelser som skulle øke så mye under pandemien, men den eneste pandemieffekten vi ser på henvisningsmengde, det er spiseforstyrrelser. Og vi har en ungdomsklinikk som er en generell psykiatrisk ungdomsklinikk for alle ungdommer. Den er nå fylt opp av utelukkende spiseforstyrrelser. Ja. Og vi ser det blant ungdom. Nå er jeg leder i en voksenpsykiatrisk poliklinikk, så der ser vi det ikke så mye. Men det er klart at de ungdommene her, de er 15-17 år. Så om ett år så kommer de over i min poliklinikk. Og så er det vel sånn dessverre, Finn. Altså, det er ikke så lett å behandle spiseforstyrrelser. Og jeg mener i hvert fall at vi mangler eksperter. Jeg snakket litt med Joakim Wibelheim, og Joakim, du snakket om din dårlige helse. Altså, dette er lidelsen som balanserer mellom liv og død, ja. Og det er ikke sånn liv og død som psykologer er vant til. For psykologer er vant til depresjon, og det er vant til folk som ønsker å ta liv av seg. Det kan vi snakke om her, ikke sant? Men spiseforstyrrelsen, så tar du langsomt liv av deg selv ved ikke å spise. Å være fast bestemt på det, det er utfordrende å behandle. Og det er dessverre rett og slett sånn, Melissa, det er litt vanskelig å overtale nye terapeuter til å ta den, utdanningen og bli eksperter på det. Folk blir redde for å bli sittende alene, Joakim. Altså, på en måte sånn, jeg skal sitte alene i poliklinikken, og så kommer det 50 spiseforstyrrelser, og skal jobbe med dette hver dag, så vet jeg ikke helt hva jeg gjør. Nei, så der er vi, jeg må bare være ærlig med det. Det kan jo være drastisk å si en sånn stor forsamling, men altså... Nei, men det er gravalvorlig, sånn er det. Men må man ikke snakke sant da, Joakim, hvis den har tenkt å få gjort noe med det? Jo, jeg vil jo si det. Det er viktig å være ærlig og åpen hele veien for å få den beste hjelpen man trenger, egentlig. Så for deg selv er jo, det er jo ingen andre lurer enn deg selv. Så vil du bli frisk, så må du virkelig gå inn for det. Du må være åpen og ærlig og ta imot den hjelpen du kan få. Men fortell litt om terapeutene. Vi snakket jo litt om det på veien hit. Det er litt forskjell, er det ikke det? Av de som virkelig er genuine og mener det, og de som ikke helt vet hva de holder på med, er det sånn, eller? Jo, det er jo det. Det er jo noen som er litt mer interessert og mer inn i det enn andre, selvfølgelig. Og det er det jo i alle yrker, sånn sett. Så det er viktig å finne seg en du stoler på, som er faglig god, og som lytter til deg, og som hører dine behov, da. Mm. Men det ville vært litt større, for du har erfaring med to psykologer. Stemmer det? Sånn, og de nevnte meg. Det er en opplevde du som skikkelig god, og en nesten som det motsatte. Ja. Og så lurer jeg på, hva er forskjellen? Nei, det blir jo hvordan du blir tatt av kompetansen i forhold til hvordan de kan hjelpe deg, på en måte. Så jeg har jo som sagt vært inn og ut av innleggelser, og jeg har vært borte i mye forskjellige folk, og mye behandlere og psykologer og alt, og det er mye forskjellig ute der, og det er det jo i alle yrker, men det er viktig som sagt å finne den som virkelig vil hjelpe, og som bryr seg da, som ikke sitter her og holder på å si jesper når du snakker til dem. Ja. Så det er veldig viktig, og som ser deg for den du er da. Vi skal komme tilbake til det, Finn, for du har et ganske unikt tilbud innen akkurat det. Men først, Maria, sosiale medier, hvordan får du behandlet noen? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg har jo liksom ikke noe empiri på en måte å vise til når du kommer til det. Jeg vet at det jeg formidler, det bygger på empiri. Jeg kan stå inne for det jeg sier. Og så får jeg jo tilbakemelding fra folk som er kvalitative tilbakemeldinger fra mennesker som sier at den og den posten har hjulpet dem med å komme tilbake til skolen eller endre syn på seg selv og at de har fått det litt bedre. Så det prøver jeg jo å stole på. Men ellers så gir jeg jo ingen individuell helsehjelp på sosiale medier. Hvis de skriver en melding til meg om at de har selvmordstanke eller at de strever med en spiseforstyrrelse, så får de en automatisk melding om hvor de kan henvende seg for å få den hjelpen de trenger. Da. Fordi jeg kan ikke sitte med 100 000 mennesker for det første, og så er det heller ikke riktig plattform å gjøre det på grunn av etiske ting som personvern. Mm. Mm. Men Finn, Villa Sult er jo rett og slett ganske banebrytende når det gjelder hvordan dere har lagt opp til behandling. Fortell litt om hva Villa Sult egentlig er, for det regner jeg med ikke alle som sitter her vet. Hva går det? Bakgrunnen er at jeg har blant annet jobbet mye med spiseforstyrrelser i ca. 40 år. Og så
kom det en far til meg og sa, har du lyst til å lage det du tror på? Og da sa jeg nei, for da tenkte jeg at da har jeg solgt sjela mi resten av livet. Men så maste han, så etter 10 år så sa jeg ja, det vil si at han stilte med et hus. Ja. Og så fikk vi litt starthjelp til å lage en gruppe av folk som har lang erfaring til å lage det vi hadde trodd på. Og da tenkte jeg at mennesker er sammensatt, og da må vi lage sammensatte tilbud. Det viktigste i Villa Sult, vi har 8 års bursdag om noen uker, det er å drive, forhåpentligvis, god terapi. Og det betyr alle aldre, fra de minste til de eldste, og det betyr individ, grupper, familie, alt mulig, og ikke følge en metode, men være nysgjerrig. Altså, vi skryter av en metode som heter skreddersøm, at vi prøver å tilpasse oss til hvem vi møter, men mennesket er jo rikere enn det, så vi prøver å lage masse aktiviteter utover det. Så det er klatregruppe, vi har et samarbeid med Nasjonalmuseet om kunst- og uttrykksterapi, og de er så greie at de betaler. Vi har lesegruppe, vi har skrivegruppe, altså helt at vi prøver å tenke at terapi, ja, det er viktig, og det ligger i bunn, men aktiviteter, vi har nå fått penger og en doktorgrad til å bygge drivhus og drive med dyrketing. Det er veldig ålreit å spise det du har dyrket. Helt tatt, altså prøve å se når tradisjonell psykiatri ikke hjelper, hvor kan vi også gå? Jo, da kan vi gå til naturen, altså skogen. Vi kan gå til aktiviteter, gå til klatringa, gå til drivhuset, og så kan vi gå til kulturen. Ja. Det finnes jo masse, og det er litt sånn tragisk hvor lite kjent jeg er. Verdens helseorganisasjon produserte i 2019 en samling av artikler, 3000 vitenskapelige studier om helsenytten av kultur. Det betyr å være aktiv, synge i kor, men også å være tilskuer, gå i galleri. Og det er noe med det sosiale i det, det er noe med blikket, og så videre, og så videre. Så vi prøver på en måte å spille på alt dette. Det høres ut som et fantastisk sted, det er det ikke, men vi har en idé, og vi opplever at mange setter pris på nettopp å spille på mange strenger samtidig. Ikke sant? Og da er vi litt inne på hvorfor vi er arrangører som kunstsilo og satser nettopp på barn og unge og også dette med psykisk helse. Fordi for mange så kan det jo virke søkt at akkurat kunst skal kunne hjelpe mot psykisk uhelse. Men kan det det? Ja, vi vet at det gjør det. Og så kan man diskutere liksom hva ved det er det. Hvis vi tar noe så klassisk da, som for eksempel kunst- og uttryksterapi, så vet vi jo noe om at da forsøker du å få et språk, du kan lage en leirefigur, du kan lage en strek, du kan lage en krøllete strek. Altså det er også en måte å formidle seg på, og så deler du det med de andre. Altså, det er jo en anerkjent behandlingsform, som støtter gjerne opp under andre behandlingsformer. En av de best dokumenterte behandlingsformer overfor en rekke lidelser i Norge i dag, det er musikkterapi. Det er gode effekter, og det står i nasjonale retningslinjer for psykoser, rusbehandling, ME og så videre. Så det er noe med å gi form til, men jeg tenker ikke minst også at det er noe med samværende rundt det. For at når vi tenker helse i dag, så tenker vi fort at helse er noe som skjer innenfor helse. Men å bygge helse, det er ofte noe vi gjør utenfor helse. Utenfor den arenaen, ja. La oss håpe at vi kan lage så gode sosiale møteplasser at vi slipper å drive med helse. Og da er det nettopp interessant å ha en dialog med kunst og kultur og den type arena. I København kan du få bibliotek på resept, fordi vi vet at det er nyttig. Ja. Men Joakim, du sa noe viktig i sted. Du sa det at det, noe skjedde med det. Plutselig så endret du syn på hva du syntes var vakkert, hvordan du så ut. Plutselig så var det ikke så nøye å bygge de musklerne lenger. Det var ikke det synet du hadde på estetikk. Eller vi er tilbake til det som denne samtalen heter, altså sykt filter. Altså en sånn stereotyp retning som blir helt sånn sykelig opptatt av hva som er vakkert, og at det er kun det som er vakkert. Hva var det som endret det synet for deg? Nei, det var jo, hva skal jeg si, du får et litt annet syn på ting når du kommer inn i der, og så vil du jo følge det du synes ser bra ut, på en måte. Om det er en fyr på steroider, eller om det er den fitnessjenta, eller hva det er. Du får jo et
litt sånn tunnelsyn da, på hva som egentlig du tror er bra, men som egentlig ikke er bra. Så etter alle de årene jeg følte mye sånt, så skjønte jeg at det er ikke det her jeg vil følge, fordi det er ikke det jeg vil bruke sosiale medier til, fordi det påvirker meg i feil retning i forhold til hva jeg vil og hva jeg står for. Så da har jeg begynt å følge personer som sprer noe positivt faktisk, og som gir informasjon eller som gir glede til andre mennesker, og som viser seg faktisk for dem de er da, som ikke setter et, kan man si, et filter foran på hvordan egentlig livet er. For det er ikke så glamorøst om folk som står der med de rumpene, eller som er nede på Bali der, eller de som trener hver dag. Det er ikke så glamorøst som det egentlig ser ut. Mm. Det er ikke det. Så da må man ta visse grep, og så må man enten fjerne seg fra det, eller så må man slutte å se på det, eller følge det, eller hva man enn gjør. Maria, da er vi jo inne på akkurat det du holder på med da. 100 000 følgere, influencer, mange som følger med. Hva tenker du om din plattform når det gjelder akkurat det her med såkalt sykt filter, og hva folk følger? Mm. Ja, altså det jeg har fått mye tilbakemelding fra ungdom på er jo nettopp dette som du også beskriver, at det, hva de følger påvirker de veldig i forhold til hva de syns om seg selv. Og i løpet av pandemien så var det en sånn svær digital eksplosjon når det kom inn for filter på både Snapchat og TikTok, og veldig mange unge mennesker sa at de strevde litt med å skulle komme tilbake til skolen igjen, fordi at de ikke så ut som det filteret som de hadde hatt på seg gjennom hele undervisninger de hadde hatt hjemme da, på skolen, og når de snappet til vennene sine, så ligner de ikke helt på det filteret likevel, så de gruer seg til å begynne på skolen igjen. Og det er jo det som er problematisk, at sosiale medier gir oss muligheten til å lage en slags sosial avatar, og jo større avstand det er til den du faktisk er, og den du utleverer deg for å være, jo mer usikkerhet tror jeg du vil kjenne på, fordi at når du legger ut masse filtrerte bilder av deg selv, og får masse bekreftelse på det ideelle selve ditt, men kjenner selv på at den du faktisk er ikke har fått samme bekreftelsen, så vil du jo kjenne på en slags tilkortkommenhet. Det er i hvert fall min opplevelse av det mange ungdom beskriver da. Ikke sant? Kenneth, dette her vet jeg du har tenkt på. Ja, jeg har det. Jeg blir så opptatt av engelsk ord rabbit hole, og så lurer jeg på, hva er det for noe? Og så er det sånn, det er noe med algoritmene, ikke sånn vi snakket om, ikke sånn. Jeg bare lurer på, når var det du merket at de du fulgte ikke var helt ærlige eller helt virkelige, sånn som det var? Altså, hvordan merker du det? Altså, hva slags råd skal du gi? Du var opptatt av det, ikke sant? Ja. Du så flotte menn sikkert, som trente og spiste bra, var i hvert fall det de sa. Ja. Nei, det er jo mye bak fasaden i det de legger ut. Det er jo den, om det er steroider, om det er piller, om det er botox, om det er whatever, liksom. Så er det mye bak fasaden da, som egentlig ikke stemmer i forhold til hvordan de er som mennesker, som blir da et filter, typ, kan man kalle det. Og som du sier også, at mange bruker det filtret på Snapchat og sånne ting. Det har jeg også mye merke til. Av jenter eller gutter som sender bilder eller sånne ting, så bruker de ofte filter i stedet for å ikke bruke filter, for da ser de bedre ut, rett og slett. Og det har blitt veldig populært, har jeg også lagt merke til under koronatiden, at veldig mange bruker filter, og det gjør de på Instagram. Mange photoshopper, redigerer bilder så mye som det går an å redigere bilder. Så det er mye, mye bak fasaden i det folk legger ut, det er det. Og så er det jo en kritikk til alle disse plattformene, som for eksempel TikTok og Snapchat, som kaller disse filterene for beauty mode og beauty filter, ikke sant? Og det at og når jeg går inn på TikTok og trykker på beauty mode og plutselig får litt større øyne og renere hud, så er jo det en direkte kritikk til mitt faktiske utseende, fordi at noen andre har fortalt meg hva som er beauty, og det var ikke sånn som jeg så ut. Så de lærer jo faktisk gjennom sosiale medier fra en alder av ned i 9-årsalder hva som er skjønnhet ifølge samfunnet. Og det er jo noe jeg synes er skummelt, at det er lov, faktisk. Ja, som vi har snakket om da, hvis du utvikler spiseforstyrrelse på grunn av det, så kan jo det være direkte livsfarlig da, i og med at det er den mest dødelige psykiske lidelsen kan ha. Kenneth, du ville si noe. Men jeg lurte på deg, Maria, hvordan er du oppmerksom på det? Altså, du er jo en pen, ung jente. Og mange vil sikkert være som deg, tror du ikke det? Altså, såpass er det jo bare at det er... Ja.
Hvordan håndterer du det da? Altså, du legger ut, jeg regner med at du er opptatt av utseendet ditt du også. Mm-hmm. Når du legger ut noe på Instagram eller på TikTok, så vil det jo se bra ut. Mm. Det er ganske naturlig. Absolutt. Ja. Det, jeg synes det er et godt spørsmål, og det er jo ikke første gang noen liksom speiler meg litt på det, og det er jo rart å skulle snakke om egentlig, men hvis det faktisk er sånn at det er et privilegie jeg har, at for eksempel Ida på 14 år følger meg bare fordi at hun synes at jeg er pen, for eksempel, så antar jeg at hun kanskje følger ganske mange fordi at hun synes de er pene. Og da håper jeg at i hvert fall mitt budskap som, og de tingene jeg sier kan bidra med noe positivt i tillegg til bare det hun ser på. Så kan jeg snike noe inn i underbevisstheten hos sin i tillegg. Et verdibudskap. Ja, og så er jeg jo veldig bevisst på at de tingene jeg legger ut er ufiltrert på en måte, men det er sånn jeg ser ut. Men så har jeg vokst opp i en generasjon hvor det med å sminke seg var helt normalt. Og jeg kjenner selv på usikkerhet hvis jeg skal gå en plass uten sminke. Og det har jeg snakket helt ærlig og åpent om. Når jeg for eksempel var i TV 2 Hjelper deg i forbindelse med at det nå har blitt mer og mer normalt å bruke injeksjoner i veldig ung alder, så kritiserer jo jeg det at det synes jeg er synd at det blir normalisert. Og da blir jeg speilet på at, men du gjør jo noe med utseendet ditt, du sminker deg jo. Så sier jeg ja, og det er egentlig synd, ikke sant, at jeg trenger det, men jeg håper ikke at det skal bli sånn at vi også trenger dette, at vi må gjøre sånne store inngrep da, for at det, jeg tror at jo lenger vi beveger oss vekk fra det naturlige, jo vanskeligere blir det jo å være fornøyd med seg selv. Så, nettopp, ja. Finn, du... Ja, det er jo selvfølgelig forskjell på sminke og kirurgi. Men Kenneth sa noe om at vi ble litt overrasket. Altså, det er litt fristende å late som man er etterpå klok og si at nei, vi forutså at det var på spiseforstyrrelser pandemien ville ramme. For det er noe logisk i det. Og det ene er at spiseforstyrrelser handler veldig mye om, for mange, slett ikke alle, en opplevelse av ikke å ha kontroll. Ja. Og så da kontrollerer man livene sine. Og det gjør man gjerne gjennom rutiner. Det som røyk med koronaen, det var rutiner. Nettopp. Mange rutiner. Man kunne ikke gå på treningssenteret. Man treffer ikke de samme folka. Man er mye mer sammen med andre folk. Altså, veldig mye ble kastet om. Og så trenger noen et språk, særlig hvis man er svært ung, for å si at jeg ikke har det bra. Fordi mange har problemer med å si at jeg har det ikke bra. Men så synes det at man ikke har det bra. Fordi man ser at det er en kropp som ikke har det bra. Ergo så blir det et konkret språk. Og det vi snakker om nå, det ble jo enda mer av disse flatene og disse bildene. Og hvis vi snakker litt sånn sosiologisk om identitet, det er et ord vi bruker mye i dag. Før så snakket man ikke om identitet fordi folk hadde det. Ja. Det var noe de hadde med seg. Slik er jeg. Man begynte å snakke om identitet på 1970-tallet omtrent, fordi at da var det ikke noe man hadde, da var det noe man måtte skaffe seg. Altså, hvem vil jeg bli? Og vår kultur legger jo veldig mye opp til at du må skape deg selv, du kan bli hva du blir. Hvordan gjør vi det? Jo, ved å sammenligne oss med noen, ved å etterligne noen, ved å kopiere noen, og der er bildene. Og så finner vi inne i kommentarfeltene, du er fantastisk, jeg vil bli meg selv ved å bli akkurat sånn som deg. Ja. Det er en paradoksal setning, men det er jo den veldig mange. Altså, de prøver å bli en vellykket versjon ved å ligne på en annen vellykket versjon. Og spiseforstyrrelsene er kanskje sammenligningenes store sykdom. Folk går og sammenligner hele tiden. De ser hva andre har på tallerken, de ser på andres kropper. Altså, spiseforstyrrelsene treffer oss midt i hjertet. Sånn sett så sladrer den også om viktige trekk i vår kultur. Ja. Maria. Ja, og i løpet av pandemien så ble jo det kjempeutbredt på TikTok og alle sosiale medier, dette her med at man skal bli veldig opptatt av å filme hva man spiser. Hashtaggen what I eat in a day eksploderte jo, og det var jo så mye som ned i 500 kalorier til dagen som folk viste, og tipset hverandre hvordan de kan liksom redusere sultfølelsen. Og masse sånne pro-anorektiske og pro-bulimiske filmer som ligger ute til tilgjengelig for niåringer. Det er jo det glade vanvidd, men man skjønner jo ikke det når man er midt oppi det. Joakim, hvem, hadde du en spesiell person, en kjendis, eller noen du hadde spesielt lyst til å ligne på? Ikke sånn veldig, men jeg har alltid vært fan av Cristiano Ronaldo. Ja. Veldig god fotballspiller, trent kropp, samtidig som at hvordan har han fått den kroppen liksom... Selv om man spiller så mye fotball, liksom. Det krever mye tid og energi, og det er bare sånn...
Han har jo veldig bra kropp, så jeg så veldig opp til han og hvordan han trente og hvordan han så ut. Jeg spilte jo fotball og håndball selv på den tiden når jeg var syk og trente veldig mye. Så det var jo et idol jeg så opp til, det var det. Mm. Ikke sant? Da Ronaldo kom inn i Manchester United, så tok det bare en uke før Manchester United sluttet å spise dessert. Hvilke kuriositeter vi får tilgang til her i panelet. Det. Men Kenneth, du hadde også noe du ville si når du hørte dette. Ja, jeg tenkte bare, du driver jo en enveisplattform stort sett. Altså, som den gamling som inn på Instagram, så jeg stusset over det. Ikke sant? Jeg ser på din innlegg, jeg ser på en del andres, og du får masse kommentarer, men du får selvfølgelig ikke anledning til å svare. Mm. Og de fleste som på Instagram svarer ganske sjelden. Mm. Det har jeg lagt merke til. Mm. Så hvordan er det da, hvis de får den automatiske beskjeden fra deg? Var det du sa, du hadde lagt inn en sånn automatisk beskjed? Får du noen tilbakemeldinger om at folk blir skuffet? Altså på en måte, jeg vil ha idolet mitt i tale. Altså, sånn, altså, ja. Og så svarer du ikke personlig? Ja, jeg antar jo at jeg får jo noen meldinger av at ja, de blir skuffet. Og det er på en måte bare noe jeg må stå i, rett og slett, for jeg har ikke kapasitet. Så i den meldingen som de får, så står det dette er en formidlingsplattform med en enveisdialog hvor jeg deler kunnskap om psykisk helse, og jeg har dessverre ikke kapasitet til å gi individuelle råd. Så det er jo noen som blir skuffet. Mm. Mm. Hvordan kan jeg samarbeide med deg? Altså, du når jo til mye flere folk enn meg. Ikke sant? Og så kommer det budskapet mitt, og så blir en del av de henvist. Kanskje fordi de har fått råd av, ikke sant? Sliter du sånn, så gå til fastlegen din, eller du har sikkert et eller annet til det skriver om det, ikke sant? Mm. Og så kommer de til meg, og så er det skapt en forventning. Mm. Ja. Ja. Hva mener du, hvordan jeg kan? Ja, jeg lurer på hva slags forventning skaper du, og hva tenker du at jeg skal stille opp med i politikken min? Ja, sånn ja. Mm. Altså, de tingene jeg deler, det er jo på en måte ikke... Jeg snakker ikke så mye om alvorlige psykiske lidelser, men jeg snakker om hverdagspsykologi. Så jeg tror ikke personlig at jeg skaper så mye forventning knyttet til hvem du skal møte som psykolog. Men generelt, jeg deler bare kunnskap om psykisk helse og ja, mine tanker om hva som rører seg der ute da. Så nysgjerrig på det selv. Om jeg skaper noen forventninger, det vet jeg ikke. Mm. Kenneth, føler du kommer til kort da, i forhold til Maria da? Med hensyn til at hun har 100.000 følgere. Hvor mange pasienter har du hatt opp gjennom årene? Ja, er det 100.000? Nei, det er nok ikke 100.000. Ikke fin heller, kanskje tror jeg det er 100.000. Men det er noe sånn altså... jeg vet ikke om det er riktig å bruke idol, men du blir i hvert fall en kjent person som gir noen svar som de kanskje ellers ikke ville fått. Mm. Og så har jeg en helt annen posisjon, som er den kjedelige psykologen, som tar de vanskelig kompliserte sammenhengene. Mm. Og da er det jo ikke... Og så er det jo sånn, tenker jeg, liksom Joakim, du sier at når du ser på noen på Instagram, så får du servert en historie, og du kan kjenne deg igjen i den. Mm. Og da føler du det jo forstått. Mm. Og så kommer jeg med alle de kompliserte og litt kritiske spørsmålene, og ja, var det nå egentlig det hun Maria mente? Og kanskje er jeg litt uenig med henne også, ikke sant? I forhold til hvordan det er i ditt liv. Mm. Ja. Ja. Det har ikke jeg. Det kan jo jeg bli misunnelig på. Mm, ja. Det er lov å si, Maria, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Ja, du kan komme med et utsagn, og en del folk sluker det rått, og de som ikke gjør det, de klikker bare videre, ikke sant? Nettopp. Ja, mens jeg hele tiden blir konfrontert, ja. Hvis pasienten min er misfornøyd med det jeg sier, eller ikke føler seg forstått, ikke sant? Men det blir jeg jo også. Ja, du gjør det. Jeg får en del tilbakemelding om at nei, det, sånn burde det ikke være. Eller for eksempel så har jeg en post om at noen ganger så er det faktisk din skyld. Og at noen ganger så må vi ta ansvar for det, og si unnskyld, og da er du modig, liksom. Ja. Og da er det noen som skriver, nei, vi skal aldri kjenne på skyldfølelse, skyld og skam, det er ikke følelse jeg vil forholde meg til, og da er jo jeg en dårlig person som får folk til å kjenne på det, når det er noe som jeg mener at det er helt naturlige følelser som vi skal ha for å kunne regulere oss som sosiale aktører. Så jeg blir absolutt speilet på, som om de tar det til seg på en negativ måte innimellom. Mm. Jeg har bare lyst til litt tilbake til dette med sykt filter igjen, som dere sa, alle sammen har vært inne på under pandemien. En er hjemme alene med digitale flater. En kommuniserer med folk gjennom et filter. Man ser ikke virkelige mennesker. Kunst i seg selv er jo veldig variert. Tror dere, hver og en av dere, at det kan være med å endre hvordan vi tenker om det estetiske? At det kan hjelpe oss til å ikke være så opptatt av å skulle finne idoler eller ligne på andre, som da igjen
kan være med å gjøre folk syke. Kan rar kunst da, Joakim. Hvis du er inne på et museum og ser Picasso for eksempel. Ingen ser jo sånn ut, men kan det være med, tror du, å hjelpe oss til å få litt større refleksjon rundt at estetikk er et bredt begrep? Ja, i en forstand så kan det kanskje det. Jeg har ikke satt meg så mye inn i det, men jeg er veldig for at folk skal normalisere hvordan man ser ut da. Så på en måte så er jeg veldig for sånne folk som poster mye av hvordan de egentlig ser ut, at de ikke tar seg selv så høytidelig, at de ikke legger på noe filter eller sånne ting, sånn rundt det, og at folk kan ha kunst som viser hvordan man egentlig er, eller sånne ting, og uttrykker det man vil uttrykke, det tror jeg kan påvirke i positiv retning. For noen. Ja. Så er det alltid noen som synes det er negativt, og sånn er det med alt. Jeg tenker jo det har vært en sånn negativ ting i seg selv etter pandemien, at en statistikk på at det var så mye som 4 av 5 kommuner rapporterer at det har vært en stor nedgang i hvor mange barn og ungdom som deltar på kultur- og fritidsaktiviteter. Ja. Og vi bruker mye mer tid på skjerm, og jeg tror rett og slett at barn og ungdom kjeder seg for lite. De har for lite tid til å kunne være kreative, og det er jo ofte da vi glemmer oss selv litt, når vi får lov til å holde på med et eller lage noe, og det ser jeg på min egen 4-åring som dessverre allerede holder mye på med en iPad, men når jeg tar den vekk og han blir sint og frustrert et øyeblikk, så tar det ikke så mange minutter før han begynner å bygge med Lego eller skape et eller annet. Og jeg tror at vi trenger mer tid til å kjede oss, og tid til å bare være i oss selv. Ja. Nå håper jeg ikke dere som publikum har kjedet dere, tvert imot, men vi rekker 1 eller 2 spørsmål. Den mikrofonen her oppe, for vi må komme oss og snakke i den, ellers så hører vi ingenting. Er det noen som har lyst til å spørre panelet om noe, så er det bare å rekke opp hånda. Det var bemerkelsesverdig stille. Eller komme med en kommentar, er det noen som har lyst til å si et eller annet før vi avslutter? Det tror jeg aldri har vært med på før, at det er så stilt i en sal, men det var jo utrolig. Men da har jeg bare lyst til å si hjertelig tusen takk til dere alle sammen. Jeg føler at vi har vært med på noe viktig akkurat nå. Vi har løftet et tema. Vi har tatt mange ulike innganger til det, og jeg håper dette bare er begynnelsen på at vi kan snakke om det, gjøre noe med det hele tiden, sånn at det blir, som du sier, Finn, at vi snakker ikke om helse lenger. Vi snakker om opplevelser og trenger ikke det tilbudet som både Kenneth og Maria har, sånn som situasjonen er i dag. Og da vil jeg ønske Reidar opp på scenen for å si tusen takk du også. Du har med deg gaver, så det er jo mye gøyere enn å bare si takk. Men jeg synes det var veldig interessant og lærerikt å høre på. Så hjertelig tusen takk for deres fantastiske bidrag. En liten hilsen for oss. Tusen takk. Så helt til slutt så vil jeg bare si at husk at det er mange hjelpesider det går an å gå inn på. Hvis dere har lyst til å sende inn spørsmål eller kommentarer etterkant, så kan dere gjøre det både til Kunstsilo eller også til panelet som dere finner navnene på i programmet. Så tusen takk for at dere kom.